Skullestad ned på jula igjen i kamp med Hellevik der borte. Men gitt til dagens beste med ene seier. Bjerknestad som ligger an. Ja, det svink. Yeah.
kjørt. Høyre siden er ikke opp med den stabilitet her. Nå er det mange meter til resten av feltet. Der går Martin Lundqvist. Yeah.
fortsatt Livi på plass på en fjerdeplass. Mats Kasa går til baseringsstyr på siste runde nå, Mats. Der Brunes. Her oppe og lukter på hekken på Mobla der nå, Brunes. Det er Mats Kasa begynner å knese mot mål. Og der er du på inner. Der er du på inner og kommer deg vel forbi på ytterligere. Der går du deg forbi på ytterligere. Mats Kasa. Og så vil ikke bytte hyggelig så særlig mer heller, og inn på en av. Svar av der. Egen fornøyd er Eirik Brunes. Da vi se om Evi får denne mål. Øynebrotten sin bobla har de litt større fart på. Ikke noe tvil om, og da var jeg igjen. De to møttes jo også i treomgangen, da var det Rike Grønlund som trakk det lengste strået. Der har de fått med seg et blad Bjerknes. Det er Steffen. Det går så klart Kiri med din. Ingen av de andre følger. Da Steffen Bjerknes setter seg på Roppemoen. Kerim får noen meter. Ja, det er ikke grunnen å kjempe for å holde. Der stikker du, ja. For å holde Bjerknes. Kommer du deg foran Kerim? Nei, den er vann. Ferdig kjørt etter det her. Dobbelkonsumoriteten. De to lokale gutta bak er ikke ferdig med denne finalen, det skal jeg love. Når går Steffen inn for eksempel? Når går han? Senior som er oppe i teten nå og drar direkte fra Kerim. Der er Steffen Bjerknes på plass. Steffen venter på plass. Der er Steffen forbi. Steffen Bjerknes oppe. Han er ferdig kjørt for Kerim. Og det er Mari Bo på tredje. Det var tre biler igjen i dagens finale. Første år senior, disse andre løp som senior. De klarer ikke grønnen for i teten. En runde inn. Han
Nikolaj Rikke Grønlund. Og gjør du ingen feil nå, så har du feil på å ta din første seniorseier. Fall her altså, en Nikolaj Rikke Grønne på Kosmo, to Steffen Bjerkes og Nedre Hallingdal, tre Runar Maribo og Nedre Hallingdal. Ja, opp på taket der, Kirsten andre løp som senior. Steffen er borte og gratulerer. Kjempebra kjørt alle sammen. Det var tid at Runar, han gleder seg og kommer ut. Er du fornøyd alle sammen, kan begynne å se frem til en tur til Elverum.